Prinsessen på erten. Det var en gang en prins. Han ville ha seg en prinsesse, men det skulle være en ordentlig prinsesse. Så reiste han verden rundt for å finne en slik, men alltid var det noe i veien. Prinsesser var det nok av, men om det var ordentlige prinsesser, fikk han ikke helt rede på, for alltid var det noe som ikke var så ordentlig. Så kom han da hjem igjen og var så trist, for han ville så gjerne hatt en ordentlig prinsesse. En kveld ble det fryktelig uvær. Det lynte og tordnet, regnet skyllet ned. Det var helt forferdelig. Da banket det på byporten, og den gamle kongen gikk ut og lukket opp. Utenfor sto en prinsesse, men som hun så ut i regnet og uværet. Vannet strømmet nedover håret og klærne hennes. Det rant inn gjennom skotuppen og ut av hælen. Og enda sa hun at hun var en ordentlig prinsesse. «Ja, det skal vi nok få greie på», tenkte den gamle dronningen. Men hun sa ingenting, gikk inn på soveværelset, tok av alle sengeklærne og la på en ert på sengebunnen. Så tok hun 20 madrasser og la dem opp på erten, og la så 20 edderdunsdyner opp på madrassene igjen. Der skulle da prinsessen ligge om natten. Morgenen etter spurte de henne hvordan hun hadde sovet. «Forferdelig dårlig», sa prinsessen. «Jeg har nesten ikke fått blund på øynene hele natt. Gud vet hva det var i sengen. Jeg har ligget på noe hardt, så jeg gul og blå over hele kroppen. Det helt forferdelig.» Slik forstod jeg at det var en ordentlig prinsesse, siden hun hadde merket erten gjennom 20 madrasser og 20 edderdunstyner. Så ømtålig kan ingen annen enn en ordentlig prinsesse være. Og så tok prinsen henne til kone, for nå visste han at han hadde en ordentlig prinsesse. Og erten kom på kunstmuseet, der man ennå kan se den, hvis ingen har tatt den. Ja, se, det var en ordentlig historie.